Hei, velkommen til en ny episode av Fredagskos. Jeg har fått tak I noe nytt. Det fra Mårud, søtpotet med havsalt. Jeg ikke så glad I søtpotet, egentlig. Det liksom så søtt. Men uansett, jeg skal prøve de, og det jo min plikt å gjøre når jeg har en sånn serie som Fredagskos. Skal vi se da. Det lukter ikke så mye, men de ser altså da sånn ut. Da jeg spent. Hvis jeg skal dømme søtpotetchips fra Mårud med havsalt, så vil jeg si at de var ikke så salte. De var ikke så søte heller til å være søtpotet. Men de kan minne litt om rotfruktchips, hvis dere har smakt det før. Jeg vet ikke hvordan mer jeg skal beskrive det, men de var liksom ikke salte, liksom ikke helt søte, men litt. Men ikke helt min greie uansett da. Har dere smakt Mårud søtpotet med havsalt? Kommenter. Så snakkes du og jeg I neste video. Så må dere ha en fin helg og ha det fint. Helt til neste helg. Ha det!